Sånn, ja. Og inn i hjørnet, bør ikke de veldig dype, bør ikke så dype hjørnerader, men bare være der med innvendig skjenkel. Jeg tenker at en lydig og løsgjort hest er også en mer holdbar hest. Og man trenger jo også som sprangrytter at hesten er, at den reagerer, at den er løs i kroppen, at den er veldig ridd. Det vil jo hjelpe deg inn på banen mellom hinderen også. Han skal bli som en sånn ball på et vis, ikke sant? Og du skal sitte på toppen av den der buen eller ballen. Du skal kjenne at han slipper opp i ryggen, for du får han til å velve seg. Bra! Galopperer han veldig fint. Fint! Super! Klapp han der! Bra! Kan du skifte hånd? Gjør det via trav, så du kjenner litt på travet. Lav innvendig hånd i overgangen. Litt grann innerskjenkel på, sånn at han holder seg lav i overlinjen. Ja, fint. Bra. Og når du leder gjennom til venstre, støtte litt med utvendig skjenkel, så bakparten ikke faller ut i veggen. Yes. Litt mer frem. Er han ikke like bra bøyd til innvendig side som han var på høyre hånd, så korte litt på innvendig trinsetøyle, så leder du til venstre, holder bøyen litt, ta venstre hånd litt ned, for du kjenner at han har litt lyst til å stille seg ut hver gang du gir etter på innvendig hånd. Så senke venstre hånd, dytt han litt unna, sånn ja, fortsette. Litt til, innerskjenkel, pirke litt, hold bøyen, ja, hold bøyen, hold bøyen, der løsner du, bra. Og så galopp, bra ridd. Sånn ja, bra. Så liksom være deg litt til hesten gir etter, og da som belønning gir du etter din hånd. Og på venstre hånd så trenger han litt mer innvendig skjenkel, kjenner du. Han trenger at du hjelper han litt å finne balansen. For det han gjør for å holde balansen på venstre hånd er å stille seg litt ut. Sånn ja. Så ned langsiden igjen nå. Venstre hånd til venstre, høyre hånd litt mot veggen. Innerskjenkel på. Lede gjennom med litt lav innvendig hånd. Der, bra. Sånn ja. Fint. Fortsette. Innerskjenkel, bra. Lede mot venstre, senke hånden din. Vi ønsker at han skal gi etter ved ribbeina. Gi deg en god følelse gjennom å gi etter ved ribbeina sine. Kunne slippe opp ryggen og senke nakken litt lavere, eller senke hele halsen litt lavere. Ja. Hold bøyningen litt. Til han blir med på den bøyningen der, og du er der, bare mater han litt med innvendig skjenkel. Yes! Og der kan du gi etter. Bra! Da klapper du med innvendig hånd når du gir etter. Så liksom, han får litt respons. At du tar etter på trykket. Sånn, ja. Hold innerskjenkelen din der mens du leder. Lavere med venstre. Innerskjenkel på. Skvise han litt med innvendig ben. Litt til. Ja, en runde til. Ja, bra da. Fortsett. Innerskjenkel. Yes, hold bøyen. Ja da. Og klø han litt på venstre side nå. Klapp han litt med innvendig hånd. Bra. Og igjen, inn og bøye seg litt. Det er bra. Og den der klappingen er jo litt for å ta, nå er jo ikke han stressa, men det er for å ta stresset litt av at du tar et såpass realt ledende tøyletak da, ikke sant? Super der, riktig. Sånn ja, og klapp igjen. Der. Så myk vil vi ha han, ikke sant? Innerskjenkel på. Bare være der. Og bra det du gjør med utvendig tøyle, at du støtter han litt på skulderen. Innerskjenkel igjen. Yes, og løs. Litt mer innerskjenkel nå. Super. Og så følger du langsiden. Er der med innerskjenkel. Veldig bra det du gjør nå. Og for meg, når du da roser, og han forblir stilt til venstre, så sier det meg at den har løsnet der. Hadde han da tatt hodet sitt ut igjen, så hadde jeg tenkt vi må få han enda litt mer gjennom til venstre. Legg en 10 meters volte i hjørnet nå ved F. På samme måte, kjenn at du kan lede gjennom, og han bærer seg selv. Riktig. Øke frem på langsiden nå etterpå. Og når du tar han tilbake her på enden, inn i volte igjen. Øke mer. Enda mer. Og så ta tilbake, og så volte. Innvendig ben, innvendig ben, innvendig ben. Ja, litt til. Og så klapp han. Der. Klappe litt med høyre hånd. Flott. Super. Veldig bra.
kontra for han her litt sånn lydighetsskapende, ikke sant? Så her kan du forlange litt mer arbeid fra han. Andre veien så hadde vi litt nok med å få han til å gi etter. Mens her han, ikke sant? Han lettere å bøye, så sett han litt nå. På stor litt, en volte til. Sette han litt mer. Der. For jeg vil da at han skal tråkke litt mer igjennom bak, ikke sant? Skyve litt mer igjennom. Fint. Og så langsidig igjen. Klapp han. Bra. Super. Løsgjørende øvelser, overganger, tempokontroll. Egentlig litt sånn banalt sagt at gass og brems virker, at den myk høyre og venstre, og at den liksom lydig og ripa, regulerbar. Yttertøyle, hente han tilbake, innvendig hånd leder. Pirke litt med innvendig ben, litt mer tilbake til bakbena. Ytterskjenkel på så ikke bakparten går ut. Og så øker du frem, med ledende tøyletak. Og så øker enda mer frem. Kjenn at han reagerer. Yes! Super! Veldig bra! Og så tilbake igjen. Yttertøyle, innerskjenkel. Kom, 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 kom. Ja, litt til, litt til, litt til. Sett han litt til. Ja, der, og så ut igjen. Riktig! Og skyv. Og skyv. Enda mer galopp. Sånn, ja! Klapp han der. Bra! Yes, og så fremover igjen. Og ri, og ri. Ja! Sånn, ja! Riktig! At hesten mer regulerbar, det vil jo si at den kanskje kan vende raskere, vende bedre, la seg regulere bedre på avstander, kunne akselerere bedre, at den rett og slett mer ridbar, og ikke minst også at hesten liksom veldridd på bakken og gjennomridd gir også en mer holdbar hest. Sånn, ja! Ja, lede høyre hånd litt over, være der med ytterskjenkel, og så litt mer frem nå, og mer frem, og mer frem, og mer frem. Ja, bra! Bra! Det gjennom, innerskjenkel. Fortsett, fortsett. Ja, der. Innerskjenkel. 10 meters volte nå. Bare hold den litt lave innvendige hånden. Innerskjenkel. Og så rosa han sånn som du gjorde i galoppen med innvendig hånd. Og så versade igjen. Riktig. Der. Ja, det var, ja, lav hånd. Lav hånd. Der, ja. Innerskjenkel. Riktig. Super. Rosa han. Flott. Bra. Riktig. Riktig. Og så volte. Mot midtlinjen, innerskjenkel, pirke litt. Dytte litt med innvendig, og så løsner du og klapper med innvendig hånd. Veldig bra her. Veldig bra. Og versade igjen. Ja, mye mykere. Flott. Nei, jeg synes det veldig morsomt å jobbe med sprangryttere, fordi jeg synes de har liksom en litt sånn kul måte å ta undervisning på. Det det mange dressurryttere som har også, misforstå meg rett. Men det noe med at liksom, de vant til å liksom ri frem, når man sier liksom, fremover, så skjer det noe fremover. Og det litt sånn fresh, og de veldig sånn positive med hestene sine. De går med hestene sine, synes jeg, på en veldig bra måte. Egentlig overrasket meg. Egentlig, jeg synes de veldig lydige ofte hestene. Så kanskje jeg kan hjelpe litt til med litt sånn øvelse hvor de kan få enda litt mer ettergift. Kanskje få rettet opp hestene litt. Tips til hvordan de kan få jobbet kanskje med temposkift i galoppen. Hva de kan gjøre med trav. Altså sprang hesten i utgangspunktet. Det jo galoppen den ute og konkurrerer i. Men det noe med å liksom få brukt noen øvelser sånn at de kan få et bedre resultat da, i forhold til at hesten blir løs og fin. Så, ja. Der! Klappe! Bra! Var du flink med hånden din til å bare rugge han litt på plass? Innvendig ben, volte. Pass på at du ser mulen her nå på høyre side, så ikke han vrangstiller seg. Innerskjenkel, innerskjenkel. Klapp han med innvendig hånd. Veldig bra. Innvendig ben litt mer frem. Ja, fortsett. Der! Bra, bra. Og igjen, flott da. Volte på starten. For det arbeidet her gjør at han både løsner i sidene, og så får du engasjert bakbena litt mer gjennom versaden. Ja, høyre skjenkel nå. Flott. Og så versade. Forparten inn. Innerskjenkel der. Bitte litt mer fram. Yes. Sånn, ja. Og så volte her. Innvendig ben, innvendig ben, innvendig ben. Og klapp med innvendig hånd. Super. Veldig bra. Ja, men ikke så veldig høyt. Men jeg har ridd sprang. Jeg tror jeg har faktisk startet feltet debutant.
Og så har jeg hoppet enkelthinder 1,40. Ja, jeg vet ikke helt det, men... Jobbet veldig bra, det her god, skal jeg si. Litt sånn balsam for kroppen hans, ikke sant? Han smøres litt. Riktig. Så kan du komme opp og stå litt til lett sete, og så lar du han bare rulle litt nå i galoppen. Kjenne da at du virkelig får han til å krumme ryggen sin litt, at han virkelig liksom slipper ryggen opp. Sånn, ja. Bra. Han enda dypere mens du står i lett sete. Storvolte, og så leder litt gjennom. Innvendig ben. Sånn, ja. Riktig. Bra. Veldig bra. Super. Jeg tenker han kan liksom avslutte med det her, at han får bare galoppere litt, sånn løsne litt. Han har vært flink nå, flyttet seg godt for skjenkel i dag, synes jeg. Og fungerte fint med voltene, og at du var flink med på en måte, å få han til å løsne her. Du kan få han til å gå litt sakte også mens du står, at du som kan bremse litt på yttertøylet. Ja, litt til. Innerskjenkel. Jepp. Også litt fremover igjen. Bra. Ja, fin overgang. Det viste du fint. Bra. Det er jo liksom reaksjonen som er viktig med han. Få han løs og myk, og deretter jobbe med reaksjonen hans. Super. Sånn, ja. Overgang til trav når du vil, og så bare la han trave litt. Ta innvendig hånd der, ja. Det er også med han her som har gjort så mye og kan så mye og er liksom så flink, det å holde han også motivert i bakkearbeidet. Gi han sånn at han får en god følelse i kroppen sin, som gjør at han også mentalt blir motivert til å jobbe. Løs og av. Ja, fortsett litt her, for den går litt mot høyre ben. Litt mer. Så du holder skuldrene i balanse. Ja. Hun gjorde sånn dressurelukk nå. Sånn dressurelukk, du rir forbi, og det er noe som gjør et eller annet hessen skvetter sånn. Killer eyes.